Mac-mac-mac-en og Petra-sister. Torkild er neste. Nå må Petra holde kamera. Snakk, snakk, snakk innom Torkild sin død. Ja, vi sitter her og drikker Kanas, drikker vodka til han bikker. Ja, vi koser oss. Jeg gruer meg til morgen. Grønne morra. Jeg tror kanskje jeg må spy. På do. Da banker vi på Torkild sin dør. Så bank, bank, bank på Torkild sin dør. Hei, hei, hei. Så bank, bank, bank på Torkild sin dør. Bank, bank, banke på Torkild sin dør. Yeah, yeah. Bank, bank, banke på Torkild sin dør. Carlos. Ja, yeah, kom igjen, Carlos. Som sagt, vi sitter her i vårt rum. Fyra sängar och fyra grabbar. Vegard plingar på vår nya gitarr som vi ska ta med oss jorden runt och spela på vartenda plats. Så bang, bang, bang på Carlos. Rass. Skål. Så bang, bang, bang på Carlos. Jag vill ha med Bergensens tur. Er det Bergen? Så bank, bank, bank på Carlos. Du må finne en tekst nå. Du har enda litt tid igjen. Jeg er ganske dårlig på tekst. Bank, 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 bank på Carlos. Da er det tekst på Bergen. Kjør på! Jeg er fra Bergen. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Pent! La oss håpe vi finner noen dommer så vi kan få på glid. Yeah! Vi er på vei til Ulan Bator. Det er der vi skal. Og et eller annet der skal vi fram få halv, mann. Yeah! Ja, mann! Hva navnet var? Banke, banke på Kyrres dør. Kyrres sin dør! Det er helt greit, mann. Alle sammen. Bang, bang, bang på Kyrres dør. Hei, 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 hei. Bang, bang, bang på Kyrres dør. Bang, bang, bang på Kyrres dør. Det er min dør, det er min dør. Yeah. Som dere kanskje skjønner nå, så sitter vi i en bil. Her humper det og rister det. Veinettet i Mongolia er ikke kjent for å være verdens beste, men det er utrolig interessant og moro. Situasjonen nå er at vi har fått linka opp med en svensk guide. Hun er fra Mongolia, men hun kan så å si flytende svensk. Hun har jobbet i et svensk reiseselskap i 10 år, så hun prater flytende svensk. Ja, dette her var da en bekjent av han trivelige fyren som vi tilfeldigvis var og spiste oss i stad fordi Peter var så sulten. Og nå er både han med oss og henne med ut på, kan vi kalle det, prærien i Mongolia. Ut på steppene. Der hvor vi nå har fått årene har fått bestilt oss så vi får slakta en hel geit til oss gutta, så det blir etegilde på oss og de vi skal bo hos. Nå kjørte vi nettopp forbi en lastebil, motgående trafikk, som blinker. Fy faen, det her er sinnssykt. Det her er sinnssykt, ass. Nå ligger vi i begge feltene, og så plutselig så hopper ene bilen tilbake i sitt felt, og der var det plutselig en bil, gutt. Ja, enten bil eller grop i veien. I hvert fall, vi er på vei ut mot steppene. Vi har fått leid 2
Logger, som da mongolske telt, som vi da skal bo midt ut på steppene. Vi har kjøpt oss geit, som sagt. Vi har med oss to biler, to guider, to sjåfører. Hele greia fikk vi egentlig jævla billig, hvis det lov til å si det. Hva betalte vi nå? Nei, vi betalte 500 000 gerninger. 500 000 mongolske gerninger betalte vi. Det tilsvarer da ca. $400. Og da det vi fire gutta som skal dele på det, samtidig som vi har med oss to bergensere som vi møtte på den transsibirske toget. Så 300-400 kroner per mann for fullt måltid og masse guider og biler og to timers kjøring og til og to timer fra og masse greier. Så det her blir bra. Så vi tror jeg må følge med trafikken for det går gære på med beltet, for det har vi ikke på. Snakkes. Ja, da har vi ankommet området vi skal ligge på i natt. Det er langt, langt, langt ut på steppene i Mongolia. Vi skal da bo i en gert, som er et telt som da mongolerne bor i. Så bli med bort, så skal du få se hvordan det ser ut her. Da sitter gutta og spiser inn her, så bare følg på. Smør på. Ja. Og under kniven. Ja. Her står jeg sammen med geita, som vi skal spise i dag. De kommer til å slakte den på samme måte som de slakta dyra når Genghis Khan og dem drev uti her. De hadde ikke så mye kasseroller og sånn, så det innebærer at man bruker skinnet til geita til å fylle med mat fra geita, og da steken på glødende på stein. Da har de fått slakta geita. Vi filmet ikke hvordan de gjorde det, fordi det er ganske brutalt. Det er gamle måten med at man får ut blodet først av strupen og slakteren sånn. Men det er en grunn til at de slakter den sånn som de gjør, fordi at de skal jo bruke alt etterpå. Nå ser du at de får ut kjøtt for å få geita som en pose. En hel pose. Det kjøttet de skal bruke. Det kjøttet de skal bruke, det renser de i ordner og får lagt i skåler her. Og så putter de det da tilbake i posen. Og da får de en geitepose med kjøtt oppi. Da har vi da fått kjøttet servert. Kjempegodt. Utrolig mye smak. Vi fikk også smake på kraften ved siden av meg. Vi får ikke drikke så mye av det, for det blir stålig mange ganger. Men det var en annen verden av kraften, så det var helt fantastisk. Så her har vi egentlig bare vanvittig mye mat å sitte og spise opp resten av kvelden. Skal vi rulle oss i seng? Ja, da er vi på vei til å lete etter taxi. Vi fikk noen problemer i går, fordi guiden vår sa plutselig at det er vanskelig å få togbilletter til Kina. Faktisk så er det ikke mulig å få fly og togbilletter før i neste uke. Vi hadde muligheten til å få lokaltog i dag. Det lokaltoget tar ca. 36 timer. Og du må også leie buss og bil for å komme deg dit. Det var ikke vi så jævla giret på. Vi mistet også da to dager i Kina. Det vi gjorde, vi leide en taxi. Dro ned på hovedkontoret til Mongolia Airlines. Klaska penger i bordet, sa vi skal ha fire billetter til Mongolia. Vi hadde jævla flaks, det var fem igjen. Så nå drar vi. Kom igjen, det er fire timer til toget der. I got to make money, break bread, take money, make moves, make sure the cash.